I valgkampen så skal jo partiene presentere sitt syn og opplyse velgerne, sant? Og ikke forvirre dem. Og nå har vi opplevd at det er skapt forvirring om Arbeiderpartiets syn på eiendomsskatt. Og det har skjedd gjennom at man gir en helt feilaktig fremstilling av hva vi står for. Så det er viktig for oss å oppklare, for det er en viktig sak. Og vi sier nei til eiendomsskatt i neste periode, altså fra 23 til 27. Og i det budsjettet som vi laget nå for 2023, så hadde vi ikke med eiendomsskatt. Fordi det skjedde noe i 2022. Det startet en krig i Europa. Og den krigen førte til at internasjonal økonomi gikk bananas. Og konsekvensen av det har folk opplevd over hele verden, også i Norge. Renten skrus i været. Folk med store lån, de får jo titusenvis økning i renteutgifter. Og de kommunale avgiftene går opp. Og summen av dette blir ganske alvorlig for mange menneskers økonomi. De som hadde romslig økonomi før har nå fått stram økonomi. De som hadde stram økonomi, de greier ikke å betale regningene sine. Cirka situasjonen er fullstendig forandret, og dette er en situasjon som kommer til å fortsette. Og på den bakgrunnen så fant vi ut at vi tar ikke eiendomsskatten med i budsjettet vårt for 2023, og vi tar ikke eiendomsskatten med i vårt program for 2023-2027. Det er helt klart.